Hei, jeg er psykiatrederi, så driver med shipping. Vi har båter innenfor PSV, Subsea og innenfor vind. Vi har de siste årene satset tungt på grønn teknologi, og kommer til å fortsette med det i året fremover. Du, visste du at disse båtene våre faktisk går på strøm? Kan de gå på batteri da? Ja, en liten stund og ikke så langt. Men hvis du skal helt ut til offshore-installasjonene og hjem igjen, da trenger de så mye strøm at vi må lage noe bord etter hvert. Ved hjelp av generatorer som blir drevet av motorer som har diesel eller naturgass som drivstoff. Er det ikke sånn at det er karbon i både naturgass og diesel? Og da kommer jo CO2 ut fra eksosrørene når vi bruker drivstoff? Jo, det gjør jo det. Gjør vi noe for å redusere utslippet av CO2? Ja, nå har vi i over 20 år prøvd å finne måter å redusere CO2-utslippet med å skru av strømmen der vi kan. Men det er ikke nok. Hva måter kan vi gjøre det på da? Nå har vi faktisk tenkt oss å prøve oss å bruke, på å bruke drivstoff som det ikke er karbon i, nemlig ammoniakk. Ja, men det lukter jo vondt. Er det ikke noen andre måter vi kan gjøre det på? Kan dere hjelpe oss?